Med tanke på tiden og samfunnet har de sagt at nevrose er et sunnhetstegn. Er tilpasningsevne et sykdomstegn? Jeg synes det i dag. Jeg tenker, man tenker på for eksempel en sånn ting som jeg har en liten datter som er 3-4 år gammel. Hun lever nå i en sunn og deilig trossperiode og svarer på nesten alle ting med at du skal ikke bestemme over meg. Og det synes jeg er forferdelig beklagelig i hvilken grad denne innstilling blir borte hos voksne mennesker som altså tilpasser seg i en slik grad, altså tilpasser seg som en geléklump til en form, og som faktisk lar profesjonelle politikere stelle og gjøre med verden precis hva de vil, uten å oppfatte at de selv i virkeligheten har ansvaret for det som skjer. De har enda til sagt at trangen til underkastelse under maktlystne autoriteter holder på å drive menneskeheten ut i den største katastrofen den har opplevet. Ja, jeg tror at det er jo det samme tingen. Altså at hvis man nu ikke kommer til andre former for samfunnsdannelse, altså hvis man ikke kommer til en mer federativ samfunnsform, så altså til en federativ, det vil si en ikke-autoritær samfunnsform, så har vi ingen muligheter for å unngå katastrofen. Altså man blir nødt til å finne samfunnsformer som nok har vært under debatt tidligere, men som i forrige århundre for eksempel, men som hittil ikke er blitt prøvd i særlig utstrekning. Altså med en desentralisering av makt på toppen av pyramiden. Altså ved å tenke seg, altså min tanke er at man måtte i fremtiden ta sikte på en langt mer horisontal samfunnsform, og ikke denne vertikale pyramidale form som faktisk eksisterer i dag, sterkest naturligvis i diktaturene, men også i uhyggelig grad innen vårt parlamentariske demokrati. Den som vil ha makt over andre må dø, sies det til Semmelweis. Er dette revolusjon, de forkynner Bjørneboe? Altså nå er jo dette en replikk som ikke jeg helt og holdent kan trekkes til ansvar for. Og dø er jo et sterkt ord, jeg er ikke tilhenger at folk dør i det overhovedet, bortsett fra den naturlige død som kommer når man er mett av dager. Men altså, mennesker som viser åpenbare, klarere personlige maktbehov bør man jo i alle fall omgås med den aller største skepsis. Jeg mener, et av problemene ser man særskilt tydelig i rettsliv, men også i det politiske liv, at man setter inn et menneske i en stilling som faktisk gir stor makt. I det øyeblikk man har plassert et menneske i den maktstilling, så opphører all kritikk. Da har man gitt ham makt, og han kan holde på i 4 år, eller i 12 år, eller hvor lenge det skal være. Han er hevet over kritikk fordi han har makten. Det naturlige og demokratiske vil jo være akkurat det motsatte, at i den grad man gir et menneske makt, i den grad skal også vedkommende uavbrutt under mikroskopet. Makt bør ledsages av kronisk mistillit. For vi vet jo av erfaring at makt er en meget farlig ting. Nå har de sagt at de heller ikke er særlig begeistret for teologien, og de har kalt den en blanding av juristeri og magi. Ja, men det er et svært presist uttrykk, fordi det er jo alldeles utrolig hvor meget skarpsindighet teologien egentlig har mobilisert helt ifra kjetteprosessenes tid og hekseprosessenes tid, hvis man gjennomgår disse tingene. Altså der faller jo juss og teologi totalt sammen. Så er det ufattelig hvilken absurd skarpsindighet som har blitt brukt på fortolkninger, på omskrivninger, fremfor alt blitt brukt for å forvandle kristendommen til det motsatte av hva den er, og av jurister til å forandre rettferdigheten til det motsatte. Ja, de har jo sagt... Og utgangspunktet er magisk. Det er ren magi, og så i tillegg til dette kommer altså denne forferdelige skarpsindigheten. Ja, de har jo sagt om kristendommen at vi kan spotte den, avsky den, men den dag vi greier å trekke sløret av den, så vil vi gjenkjenne vår ungdoms elskede, vår eneste kjærlighet. Ja, det er jo svært mange år siden jeg har skrevet det, men jeg tror nok egentlig det fremdeles. Men for å komme til et nytt
bilde og en ny forståelse av kristendommen, så det jo, må det jo ryddes århundreders teologi av veien. Og det jo ikke arbeid for hvem som helst. Altså, det ligger jo hele teologien, kirkevesen og den forferdelige autoritære makt, vel det som I dag har bidratt mest ved siden av religionsundervisningen I skolen, har bidratt mest til å avkristne hele Vesten. De har også sagt, eller latt overlærer Jokumsen si om kristendommen, at det ikke finnes noen annen religion som har slik appell til hykleri, forstillelse og løgnaktighet. Det vel egentlig ikke religionen som har denne appellen, men det det som blitt gjort ut av den. Altså for eksempel ved overaksentuering av det man kaller seksualmoral og en rekke andre ting.